Det var litt sur på TV-aksjonen og... Nei, det en lang historie. Jeg analyserer jo det også som en del av, kan du si, systemet. Altså, jeg har andre sanger, men jeg analyserer det som en del av norsk idehistorie, men det er også interessant å studere det som en del av systemet, fordi at gjennom disse TV-aksjonene så gjorde NRK seg selv til en bistandsaktør. Og det er ikke kjent. NRK er juridisk, formelt sett, ansvarlig for de pengene som er samlet inn, og som de også har fått fra utenriksdepartementet. For at hvert år så får de jo x antall titalls millioner, ikke sant? Sånn at NRK er også ikke bare en mediebedrift, men en bistandsaktør. Landets største mediehus. Og for meg så er det klart at hvis man er interessert i maktmekanismer innenfor dette politikkfeltet, så er dette et av de særtrekkene som gjør dette politikkfeltet veldig, veldig interessant å studere, dersom man skal forstå det moderne Norge. Fordi at det er lett å tenke sånn at ja, dette er et marginalfenomen, og det er det jo. Det utgjør jo 1% av bruttonasjonalprodukt, som jo i og for seg ikke er så lite, det er vel 40 milliarder kroner per år nå. Mm. Men det har veldig stor betydning for forhold mellom stat og samfunn, stat og forskningsinstitusjoner, stat og journalistikk, som jeg har vært inne på. Og det har stor betydning for hvordan man tenker omkring verden, som jeg har vært inne på i andre sammenhenger. Og det har selvsagt også betydning for hvordan kan si det politiske systemet i Norge utvikler seg. Et eksempel kan jo være landets fremste politikere i dag er jo alle, eller flere av landets fremste politikere, har jo alle fått sin historie formet av dette systemet. Og av elitesirkulasjon, som jeg snakker om, innenfor dette systemet. Mm. Jeg kan kanskje komme tilbake til det, men det gjelder jo Jonas Gahr Støre, det gjelder Raymond Johansen, det gjelder Espen Barth Eide, det gjelder Børge Brende. Erna Solberg hadde hatt én jobb, tror jeg, bortsett fra å være politiker, og det var leder av Operasjon Dagsverk. For, så da snakker du bare på begge sider av bordet i løpet av karrieren? Ja, ja. Kronprins Haakon og Mette Marit, hva er det de har studert? Jo, de har studert utviklingsstudier på LSI. De tok kanskje ikke en eksamen, men det er det de har studert. Mens Kong Harald studerte militærforhold på et eller annet, militærakademi et eller annet, tror jeg. Altså, det sier noe om kan si hva det er som er formet oppfatninger og holdninger til verden, da, tror jeg. Vi kommer tilbake til den begrepslisten der, og det etter hvert her. Jeg tenkte bare med, apropos med TV-aksjonen, at det må jo ha vært en særdeles viktig brikke i det hele, med tanke på bare se tilbake til egen barndom og alle årene, og så si eksponeringen NRK gir dette her, og dette med, liksom, med bøsser, giverglede, man stiller opp frivillig, går rundt i sitt lokale nabolag, og at det er en utrolig skal vi si, eksponent og en oppdragende giver, skal vi si, givereffekt som smitter opp på hele befolkningen på generasjon på at det å ikke gi på TV-aksjonsdagen, da skal du ha noen voldsomt sterke politiske prinsipper og også en litt sånn, skal vi si, sosial ryggrad til å si nei til til naboen som kommer med bøssene. Det er et ordentlig velskrudd system på sett og vis som også bringer liksom hele nasjonen sammen, på sett og vis. Absolutt. Altså, Norge er vel det eneste landet som både har Operasjon Dagsverk, som jeg heller ikke skal glemme, som jeg startet i 1963, omtrent samtidig med at de første frivillige organisasjonene fikk støtte fra staten, som jo har involvert alle, eller veldig, veldig mange videregående skoler, og etter hvert altså ungdomsskoler, hvert år. Veldig oppdragende, med debatter, foredrag, og så videre, ikke sant? Ja. Og det har bidratt til å gjøre nordmenn, i hvert fall i perioder, relativt opptatt av verden utenom Europa. På veldig mange måter. Mm. Og samtidig da, denne TV-aksjonen som jo har hatt så klart en, altså jeg beskriver jo som det eneste virkelig nasjonale ritual
etablert etter 1814. Eller etter 17. mai. Fordi at det invaderer hele befolkningen. Det er over 100 000 bøssebærer hvert år. Det er jo fantastisk. Det er en enorm mobilisering. Og det har, i hvert fall den gangen da NRK var den eneste kanalen, så samlet det jo i realiteten nasjonen rundt det å handle godt overfor de fattige. Og det var selvsagt aldri spørsmål om noe kritikk, eller aldri... de som da ble, de som åtte var programledere, var jo også NRKs fremste utenriksjournalister, sånn at du fikk da en total mix mellom journalistikken og dette normative prosjektet. Altså, journalistene ble propagandister, og ikke det de egentlig var utdannet for å være. Eller det titlen skulle tilsi at de holdt på med. Og dette pågikk jo veldig lenge, og kan neppe overvurderes som en politisk institusjonell kraft, hverken i norsk idéhistorie, og ikke når det gjelder å forstå fremviksten av dette bistandspolitiske systemet, eller humanitærpolitiske komplekser, kall det hva du vil. Men den mentaliteten det med å, at vi en gang i året offrer en dag av våre liv for å gå ut med bøsser, samle inn penger, er det sånn, er jeg helt på ville veier når jeg tenker at det er en slags sånn protestantisk variant av katolismens skrifting, at vi har sånn en dag i året hvor vi sånn, okay, nå har vi lever jo et forbruksliv uten sidestykke, vi har det jævlig bra her i Norge, og vi har ingenting å klage på, et sikkerhetsnett uten sidestykke, vi har olje og alt mulig, så det, en dag i året må vi kunne, i hvert fall kunne offre litt tid til å kunne samle litt penger og gi noe tilbake igjen, at det blir på en måte vår litt sånn lille hverdags gi tilbake på et eller annet vis, at vi har en sånn innboende dårlig samvittighet for at vi har det så jævlig mye bedre enn alle andre. Det er sikkert et element av det. Nå tror jeg at det er mindre populært nå enn det var for noen år siden, til tross for at Norge har blitt rikere og rikere. Sånn at jeg tror kanskje at det er litt mer komplisert. Men ja, det må jo være et element av det der. Samtidig som det jo er også element av en genuint ønske om å gjøre noe. Ikke sant? Det er jo uansett hvor kynisk det måtte være, så er det klart det er noe veldig rørende ved det å se barn gå gjennom snøføka, han har sagt, eller regnstormene, og banke på døren for å samle penger til Afrika. Det er jo bare rørende. Men forskning og maktstudier er noe annet. Da. Og da klart at da må du se at dette har bidratt til å etablere en aura rundt dette politikkfeltet, som går opp at det egentlig ikke kan diskuteres og kan ikke kritiseres, og at det representerer det gode. Med alle de konsekvensene det har fått for hvordan dette politikkfeltet har fungert i utviklingsland, men også i Norge.